Line Honey Badger, det er en leiken, kjøresterk og ikke minst lettkjørt ski. Dette er manges første valg når de skal ut og kjøre en seniorski for første gang, rett og slett fordi at den er så lettkjørt og svingvillig. Får du en ski som har forsterkede stålkanter, tåler mye juling både på hopp og ikke minst på rails, velger du å sentermontere den skien her, så er det en fullblods jibberski. Du kan også montere bindingen litt lenger bak, og du får en ski som kjører like godt i carvingløypene og ute i skogen.